Jeg Ingrid Seierstad. Jeg født i 33 og kom hit til Kautokeino i 53. Og da kom jeg som erstatningslærer, for den gangen var det veldig lærermangel, og så var studenter oppfordret til å søke, og det var i hele Norge, men særlig i Finnmark, at det var veldig, veldig lærermangel. Og det var laget et kurs for oss på Hamar på en sommer, før vi skulle ut i verden da, og være lærere. Men det var veldig godt, og det var veldig flinke lærere, og veldig konkret. For de sa akkurat hva vi skulle gjøre. Det var ikke noe sånn teori og sånn, men det var helt praktisk hva vi skulle gjøre. Så da søkte jeg om å komme hit til Kautokeino. Det var utlyst både for Kautokeino og for Masi. Og jeg fikk begge delene, men jeg valgte Kautokeino da. Da jeg kom til Kautokeino, så det helt annerledes ut enn det gjør nå. De var ikke ferdig med gjenreisningen etter krigen. Det var jo 7 år etter at krigen var slutt. Men det var masse brakker enda. Og det virket som de hadde prioritert hus til folk, og ikke sånne offentlige bygninger og sånn. Så da var det brakke til skole, kirken var en brakke, prestegården var brakke, og ja, der i prestegården, der var det var en liten brakke, og presten hadde et lite kontor der. Og dit fikk vi komme og lære litt samisk, vi lærerne som kom, nye. Men det var så lite og trangt til kontoret, og at det var bare et smalt skrivebord til presten da. Og det var så smalt at hvis jeg strakte beina ut, så sparket jeg presten på beina, og jeg syntes det var fryktelig flaut hver gang. Men det henter flere ganger da. Og vi lærte jo litt samisk. Men det var etter at vi hadde mast om å få samisk undervisning. Og da var det Harr som hadde den undervisningen. Han var prest. Og de som arbeidet i kirken, det var Harr. Han var ganske streng, presten. Så var det Bongo, han var tolk. Og Olsen, han var kirketjener. Jeg gikk jo til kirken, for det var jeg vant til fra hjemme, da, at jeg skulle gå i kirken om søndagen. Og da var det noen som oppdaget det at jeg kunne spille litt grann. Men så ba de meg om å spille på det orgelet som sto der. Og det var sånn tråkkeorgel. Men så viste det seg det at den belgen, den var lekk, så man måtte tråkke sånn her hele tiden. Og man ble helt utslitt bare etter første vers. Så da spilte jeg aldri mer da, det første året jeg var her. Men så reiste jeg på lærerskolen. Da lærte vi litt mer orgelspill, for det var obligatorisk på lærerskolen den gangen. Så reiste jeg tilbake igjen til Kautokeino etter lærerskolen. Da møtte jeg en av lærerne fra Masi på bussen da jeg skulle inn til Kautokeino igjen, og han spurte hvorfor jeg kom tilbake. Da sa jeg det at jeg hadde gjort så mye dumt første gangen jeg var her, så jeg hadde lyst til å komme igjen da, prøve å gjøre bedre. Å ja, du kommer nok til å fortsette å gjøre dumt, sa han. Og det er jo sånt, det gjorde man. Og da jeg kom tilbake, så var det også nytt orgel i kirkebrakka, og det var elektrisk, så man slapp å tråkke. Og da begynte jeg å spille. Da jeg var på lærerskolen, så var det fru Brokke som spilte, og hun var kona til en hollandsk kunstner som bodde i Kautokeino noen år. De pleide å si det at noen ganger så syntes hun det var litt vanskelig å spille, fordi at hun kunne ikke den vise. Men hvis man har noter, så klarer man jo å finne ut av det. Jeg var på et
Læstadianermøte har jeg skrevet her, men jeg hørte aldri at noen i Kautokeino kalte seg for læstadianere. Men det var liksom troende eller ikke-troende, og så var det pinsevenner som ikke da var så bra i manges mening da. Men vi kan jo lese fra et sånt lohkan som jeg har skrevet her. Søndag var jeg på læstadianermøte i kirken. Det ble sagt i kirken etter gudstjenesten at det skulle være klokka 3. Og så kom jeg 3:05. Og da var det ikke en levende sjel der, uten ringeren som drev og fyrte i ovnen. Det tar litt tid å venne seg til tidsbegrepene her igjen. Prestefruen vinket meg inn til dem. Der tørket jeg middagsoppvasken og spilte sjekkers og drakk kaffe, og så gikk vi alle i kirken. Han som ledet møtet, han satt på en stol og leste av en bok og forklarte det han leste annenhver gang. Så jeg skrev at det varer i timevis, og så synger de lange salmer på sin egen underlige måte, med sløyfer og halvtoner. Det var ganske rart å høre på. Elektrisiteten var borte, så kirken var bare opplyst med levende lys. Det foregikk vel riktig som i gamle dager. Alt gikk veldig rolig og fint for seg, akkurat som et vanlig møte. Men den der syngemoten, den lærte jeg etter hvert å sette veldig stor pris på. Jeg hadde folk som hjalp meg lære salmer, og det var særlig Ellen Utsi Madsson og Karen Korvatus, som jeg pleide å besøke, og da fikk jeg lære mange av disse salmetonene som de brukte. For det var noen salmer som de sang på helt egne melodier, som ikke var i noen koralbok. Det var ikke skrevet noen noter. Så tenkte jeg kunne kanskje synge, så dere hørte forskjellen på å synge på norsk og på samisk. Du være lov av Jesus Krist, som menneske du ble forvist, og kommer som vår broder kjær. Nå gleder seg all himmelens hær. Halleluja. På samisk sang de annerledes. Legiton Jesus bestamet, golmucin don sjattan let, ja botes nejtas riegodan, ja jab mimis min lonistan, halleluja. Dalip milait nu bort lille, min los og båtan vajvachin, min ochiya, min varaitle, dalip milalas garudan, halleluja. Da var det morsomt å spille når de sang den der, for da sang hele menigheten med, og det bare bølget i hele kirken av toner. Men på norsk så er det mer sånn tunglet. Men her på samisk så er det akkurat som det bølger bare. Så noen ganger så sang de på en annen måte også. Da var det mye mer sånn opp og ned enn det vi pleier å gjøre på norsk da. Da kan du ta eksempel fra en kveldssalme. Päivi Eretgaita. Päivi Eretgaita ja, aip musohku tšapuda. Päivas leiu loihtadan. Sevdne sitja lahkanan. Ifte engel johkut jo, karvisin let kahtet mu.
Ja, må folket halt og satt, valgte den du var motsatt. Men det er ikke den melodien de synger i Kautokeino, det er jo en litt annen. Beveret gaita ja, ai på sokko kjappo da, beiva sjøle loita dan, sevnje sitja lakanan. Det var sånn med de salmene som de sang rundt omkring i bygda, og som ikke det var de vanlige notene som sto i kirkebøkene da. Så var det litt variasjon fra sted til sted hvor du var fra Masi eller Kautokeino, eller fra en av småstedene. Så hadde de hver sin lille variant, så det var mange varianter av hver melodi. Og det som er litt morsomt er at denne boken her har kommet da. Den som har kommet i år. Salmagiriet, Tjånjagiriet. Det er Hans Ragnar Mathisen som har laget illustrasjonene. Og her kan man se at det er Repenreig. Og så har han laget det bildet her. Og sånn. Den samiske salmesangen har lang tradisjon. Den utføres i kirke og hjem, i arbeid og hverdag, i store og små forsamlinger. Oftest utføres den som sang uten akkompagnement. Når det har vært brukt instrument til samisk salmesang, har det vært avhengig av musikerens egen kompetanse på samisk salmesang og dens variasjon fra sted til sted. Denne melodiboka har blitt en realitet på grunn av et betydelig behov for et faglig arbeid med å synliggjøre den samiske salmesangen som en selvstendig kulturskatt. Her kan man se hvordan det er skrevet inn den melodien slik den synges. Og så er det skrevet vanlige noter her, sånn som de spiller med orgel. Og så er det forskjellige slags tegn som de bruker innimellom for å vise glidlinger kanskje, og litt forskjellig sånn i denne boka. Dette orgelet her, det har kommet fra Flekkerøya, og det var onkelen til min svigerinne som har eid det. Og da han døde så var det ingen som ville ha det. Og så visste Gunhild, svigerinnen min, at jeg var på konservatoriet i Tromsø og i 1 år, og spurte om jeg var interessert i å få det. Og det var jeg selvfølgelig. Så ble det reparert på en forretning i Kristiansand, så det ble helt i orden, og så ble det sendt nordover i en kjempestor kasse. Kom hit, til Kautokeino. Her er den nye koralboken, da, og her er melodier som ikke har vært skrevet i en koralbok før. Så jeg skal bare spille en melodi, Mon Vato Siste Vatjulan, og da spiller jeg bare selve melodien. Det er litt knirkete, men du får ikke hjelpe.